14-13-ish. Hvilken aldersgrense skal det være da? Jeg tenker 16 eller 15, minst det. Kanskje sånn til 15-14, siden da er man liksom voksen nok til å ta egne valg da liksom. Ungdommer kan lett se for seg en aldersgrense på koffeinholdige energidrikker, men det vil ikke Mattilsynet innføre. Det er jo det at det er et ganske sterkt virkemiddel å innføre aldersgrense. Og vår jobb var jo egentlig bare å fortelle hvilke mulige tiltak som finnes. I sin anbefaling til Helsedepartementet råder Mattilsynet myndighetene til å overvåke inntaket av koffeinholdige varer, informere barn og voksne og begrense markedsføringen. Energidrikker er jo ett populært middel de tar seg, men du har også andre som for eksempel kakao, iste, iskaffe, mørk sjokolade som også kan bidra, og andre produkter som også finnes tilgjengelige som inneholder koffein. Så det er den totalen som jeg tenker vi er viktig å se på da, når man skal måtte få ned totalinntaket. Jeg er både overrasket og skuffet over Mattilsynets anbefaling, og det er jo snart bare Mattilsynet i tillegg til energidrikkbransjen selv som nå er imot å innføre en aldersgrense. Et flertall på Stortinget er enig med henne, men noen håper Helsedepartementet lar det være som nå, uten aldersgrense. Det kan for eksempel hvis man er trøtt, da kan det være gi deg energi. Det kan jo en kopp kaffe gjøre også. Ja, men kaffe smaker ikke så godt.